Dette klippet delt til skrekk og advarsel av politiet i Mittelfranken i Tyskland. Vi ble vittne til en MC-fører som akselererer opp til 299 km i timen på motorveien A9. Motorsykkelen kolliderer så kraftig med en bil. Politiet i Mittelfranken skriver på X at føreren ble alvorlig skadd, men at vedkommende overlevde. Klippet fra 2020, men ble delt på politiets X-konto 27. november. De har også delt dette klippet fra 2021, hvor en BMW krasjer voldsomt inn i autovernet på A73. Sjåføren slapp unna hendelsen uten synlige skader, skriver politiet.